President. La meg aller først starte med å takke saksordføreren for en ryddig og god jobb i arbeidet med meldinga og innstillinga. Jeg vil også takke komiteen for godt samarbeid, selv om vi tydeligvis ikke er enige i alle deler av denne meldinga. Stortingsmelding 25 på rett vei representerer en milepæl i norsk samferdselspolitikk. For første gang på mange år blir det tatt vesentlige grep for å redusere planleggingstida og bygge mer vei raskere. Ser vi på utviklingen i norsk veibygging, kan vi slå fast følgende. Vi har for lang planleggingstid. Det tar i gjennomsnitt ca. 10 år å planlegge et veiprosjekt. For det andre, vi har manglende forutsigbarhet. Prosjektet blir bygget ut stykkevis og delt, heller enn sammenhengende og helhetlig. Og det mangler forutsigbarhet i finansieringen. Det er ikke en effektiv måte å planlegge og bygge vei. Og for det tredje, vi har et forsømt vedlikehold. Vedlikeholdsetterslippet på veinettet er formidabelt, og det har økt hvert år, helt fram til nå. Jeg tror det er relativt stor enighet, president, om at dette er sentrale utfordringer i norsk veibygging. Også opposisjonen, som frem til oktober 2013 hadde regjeringsansvaret, ser ut til å erkjenne at dette er utfordringer i sine merknader og, citat, er åpne for og ønsker velkommen nye og smartere modeller for å bygge vei. Citat, slutt. Men der stopper den konstruktive tilnærmingen, president. Heller enn å komme med konkrete forslag til hvordan vi kan bygge da vei raskere, er Arbeiderpartiet og Senterpartiet kun opptatt av å kritisere den løsningen regjeringen foreslår. Dere er altså enige i diagnosen, men mangler egne løsninger. Økt satsing på vei ender ofte opp i en diskusjon om hvor mye penger vi bruker på forskjellige formål. Det er viktig. Uten tilstrekkelige bevilgninger blir det heller ikke bygd nok vei. Regjeringen i sine budsjett før 2014 og 2015 løfter satsingen både på vei og på bane. Denne opptrappingen gjør at vi er foran skjema til å overoppfylle NTP, både i krone og i antall prosjekt. I tillegg har vi løftet satsingen på vedlikehold, som gjør at vi for første gang på flere tiår reduserer vedlikeholdsetterslippet både på riksvei og jernbane. Der forfallet økte under det rødgrønne styret, og vi faktisk hadde en reell nedgang i midlene tilgjengelig for vedlikehold, ser vi nå en positiv utvikling og et redusert etterslep. Økte bevilgninger er likevel ikke nok. Vi har jo sørget for å få mest mulig igjen for pengene ved å redusere planleggingstida, en halvering i målet, og bygge raskere og smartere. Og det er denne meldingen i hovedsak handler om. Hvordan kan vi bruke de midlene vi setter av til samferdselsformål på en best mulig måte? Den forrige regjeringen skrøt av at de har brukt mer penger enn de lovte på å bygge mindre vei enn de lovte. Denne regjeringen skal måles på hvor mye vei vi bygger, ikke bare hvor mye vi bruker. Ikke mer hvor mye midler vi bruker. Meldingen definerer tre hovedgrep. For det første, etablering av et utbyggingsselskap for vei. For det andre, økt bruk av offentlig-privat samarbeid, OPS. Og for det tredje, en bompengereform. President, etablering av et utbyggingsselskap er et viktig grep for å skape større forutsigbarhet og oppnå mer helhetlig, sammenhengende og rasjonell utbygging. Selskapet blir gitt en finansiering med en andel av veiavgifter og bevilgninger over statsbudsjettet. I tillegg kan selskapet benytte bompenger i finansieringsgrunnlaget. Selskapet vil også ha en begrenset lånemulighet som vil kunne bidra til å sikre jevn fremdrift i byggeperioden. Utbyggingsselskapet vil ha en oppstartsportefølje som i hovedsak omfatter viktige transportkorridorer i og mellom de mest befolkningstette områdene våre, og der det i hovedsak er grunnlag for firefelts vei. Det betyr viktige strekninger både på E18, E39 og E6. Porteføljen er på ca. 130 milliarder målt i dagens kroneverdi og skal bygges ut innenfor et 20-årsperspektiv, eller gjerne raskere. Prioriteringen av hvilke strekninger som skal tilføre selskapet vil skje i NTP-prosessen. Dermed vil veiselskapet bli sett i sammenheng med den samlede prioriteringen i Nasjonal transportplan, og vi sikrer en god balanse til beste for hele landet. Siden selskapet, president, vil få ansvaret for lengre og sammenhengende strekninger, vil det være opp til selskapet selv å definere utbyggingsrekkefølgen. Politikken skal handle om de overordnede prioriteringene, fagfolka bygger vei. Det er også viktig, president, at selskapet har et totalansvar. Det vil stimulere til smarte valg av løsninger som gir god økonomi i et livsløpsperspektiv. Jeg registrerer at opposisjonen er bekymret for at etablering av et veiselskap vil føre til en oppsplitting av fagmiljøet, president. Det mener jeg det ikke er noe grunn til. Vi vil få to kvalitativt gode fagmiljø på bygging av vei som vil utfordre hverandre på en positiv måte og stimulere til nytenking. Og så er det viktig at disse fagmiljøene også samarbeider der det er naturlig.
Opposisjonen er også bekymret for at dette skal gi økt byråkrati. Men hvorfor skulle det det? Antall medarbeidere må jo dimensjoneres etter den oppgaven som skal løses og den porteføljen selskapet til enhver tid har. Samtidig så valg av kontraktsform også vil ha betydning for hvor mange ansatte selskapet vil ha behov for. Det skal heller ikke være parallelle organisasjoner. Når Vegvesenet gir fra seg ansvaret for en strekning, trenger det heller ikke ha noen som jobber med den. Når selskapet får ansvaret for helhetlige og sammenhengende strekninger, vil det være enklere å disponere egne ressurser effektivt, sammenlignet med den stykkevis og delt tankegangen som de rødgrønne har vært eksponent for i mange år. President, offentlig-privat samarbeid, eller OPS, har vist seg å være en effektiv gjennomføringsstrategi. Ved å se planlegging, gjennomføring og drift over likehold i sammenheng over en 25-årsperiode, vil det stimulere til smartere investeringsløsninger sett i et livsløpsperspektiv. Det har vi gode eksempel på fra bygging av strekninger for eksempel mellom Klett og Orkanger, der entreprenøren var tidlig ute med å velge LED-belysning, rett og slett fordi det ga en bedre driftsøkonomi. Ikke noe stor sak, men det illustrerer poenget. OPS er en gjennomføringsstrategi. Ved å sette ut veistrekninger til en privat aktør, som også har ansvaret for drift og vedlikehold, overføres risikoen for kostnadsoverskridelse til den private aktøren, og staten vil ha en forutsigbar standard på veien i kontraktsperioden. Det betyr også at selskapet vil ha sterke insentiv for å gjennomføre prosjektet så raskt som mulig. Jeg registrerer igjen, president, at opposisjonen fremdeles viser til ulempen ved at private finansierer veiutbyggingen, og at staten betaler ned over for eksempel 25 år. Så enten så har representantene fra Arbeiderpartiet og Senterpartiet ikke lest stortingsmeldingen, eller så vil de ikke forstå det. Den modellen som regjeringen nå legger opp til, rendyrker OPS som en gjennomføringsstrategi ved at hovedtyngden av kontraktsbeløpet vil bli utbetalt tidlig i kontraktsperioden, etter at veien er ferdigbygd. På den måten reduseres ulempen ved at private finansieres i dyrere enn staten, samtidig som vi kan ta ut alle fordelene ved OPS som en effektiv gjennomføringsstrategi. Altså det beste fra to verdener. President, vi har tradisjon for å etablere ett bompengeselskap per veiprosjekt. Det har ført til at vi i dag har ca. 60 bompengeselskap i Norge. Vi vil redusere antall bompengeselskap til ca. 3-5 fylkeskommunalt eide selskap. Målet er å legge til rette for økt profesjonalisering, redusere administrasjons- og finansieringskostnadene og legge til rette for økt brukervennlighet for bilisten. Når vi har valgt å bruke bompenger som et viktig element i finansiering av veiprosjekt, er det bare rett og rimelig at vi også legger til rette slik at bilisten opplever ordningen som rettferdig og enkel å forholde seg til. Et viktig grep for å få til det er utskilling av utstederrollen fra bompengeselskapet og tilrettelegging for mer kommersielle utstedere. Her kan det finnes et utvalg av løsninger som vil gjøre hverdagen enklere for bilisten. Regjeringen har også som en ambisjon om å etablere en rentekompensasjonsordning for bompengelån. Det er et virkemiddel for å redusere takster eller redusere nedbetalingstiden til beste for bilisterne. Det vil også være et viktig element for å stimulere til sammenslåing av bompengeselskap, siden det er en betingelse for å få tilgang til ordningen. Jeg registrerer, president, at vi ikke fikk avklart alle disse prinsipielle sidene av det nå, men vi kommer til å ta det igjen i forbindelse med statsbudsjettet for 2016. Til slutt så er det unaturlig å snakke om en veireform uten å komme inn på navet i norsk veibygging. Statens veivesen er det navet i veibyggingen i dag, og vil være det også i fremtiden. Selv om vi etablerer et veiselskap, vil hovedtyngden av prosjektet i NTP fremdeles bli gjennomført av Statens veivesen. Derfor er det viktig, president, å presisere at dette betyr at vi fortsatt skal ha et sterkt Statens veivesen. I stedet for å ha ett fagmiljø som er opptatt av veibygging, vil vi nå ha to fagmiljø som utfyller og utfordrer hverandre, og som skal samarbeide der det er formålstjenlig. Summen av de grepene som blir presentert i denne meldingen, sammen med det gode fagmiljøet vi har i Statens veivesen, vil i årene fremover bidra til at vi bruker samferdselspengene våre smartere. Dette er ikke en trylleformel for mer penger, president, men det er gode grep for å bygge mer vei, mer effektivt enn vi gjør i dag, og det er ikke en dag for tidlig. Da blir det replikkordskifte. Første replikant er Kjell Idar Juvik. Ja, president. I saken så er det jo flere ting som ligger i denne reformen. Det ene tingene er OPS. Og representanten var inne i det i sitt innlegg, og litt overgitt over Arbeiderpartiet ikke har fått med seg
hva man egentlig mener. Og da skal du få en anledning til å utdype det, sånn at vi kan forstå det litt bedre. For vi kjenner i hvert fall veldig godt til tidligere syn på OPS, både fra Fremskrittspartiet og fra Høyre, som har vært vidt forskjellige. I den saken her så står det at man ønsker OPS som en gjennomføringsstrategi, men så skriver man videre i samme merknaden, president, at flertallet mener det er viktig å ta i bruk virkemidler for å redusere OPS-selskapen finansieringskostnader. Og så blir det sagt at man skal finne grep sånn at det blir lavere rente eller kortere periode å låne på. Og da er vi fortsatt i tvil. Er det sånn at man ønsker å iverksette en OPS med eller uten finansiering? Takk, president. Jeg tenker at det som står i stortingsmeldingen er jo den politikken vi legger til grunn for fremtidige OPS-prosjekt. Det som er viktig for oss å poengtere og lage en modell for nå i denne her prosessen, det er at OPS skal være en gjennomføringsstrategi. OPS har mange positive sider som gjør at du faktisk ser at du får lavere kostnader, forutsigbart vedlikehold, og du oppnår faktisk å realisere mange prosjekter raskere. Å få disse elementene innbakt i norsk samferdselspolitikk synes det er en god måte å jobbe på. Og så er spørsmålet knyttet til finansiering. Måten vi legger det opp på i denne her stortingsmeldingen og i fremtidige OPS-prosjekt vil være at størsteparten av oppgjøret knyttet til investeringer vil komme relativt raskt etter ferdigstilling av prosjektet. Ergo så vil det heller ikke være stort lånebehov i 25 år, for eksempel, sånn som det var ved tidligere OPS-prosjekt. Så den modellen som nå blir lagt til grunn, den reduserer den finansieringsulempen som måtte ligge der. Juvik? Ja, president, da har vi for så vidt oppfattet det riktig at dere skal ha en modell med finansiering, men med kortere finansiering. Så da har FRP også beveget seg på i den saken. Vi konstaterer det. Og da er spørsmålet også, hvis man ikke ønsker en finansieringsmodell, så er det jo under utprøving nå, og kontrakten vårt underskrevet i forrige uke på Helgeland, en såkalt utviklingskontrakt. Da har man tatt ut finansieringsbiten, sånn som for så vidt FRP mener tidligere, og som vi mener i den saken her også. Så du lurte på, hva som er den store forskjellen da, med en utviklingskontrakt og den OPS-modellen som dere viste her? For hvis man ikke skal ha en OPS-modell som var tidligere, som alle var enige om var veldig kostbar, for alle partene, så må det jo være fornuftig å se på noe som er rimeligere. Så jeg er jo litt nysgjerrig på hvordan du beskriver forskjellen mellom den modellen som vi prøver ut nå med utviklingskontrakt og den nye OPS-modellen som dere ønsker å ta i bruk. Takk, president. Jeg synes det som forsøket vi nå gjør på med utviklingskontrakt er et spennende forsøk, rett og slett fordi det kan være en fremtidsrettet og god måte å tenke på for å se lengre strekninger samlet sett og se investering og drift og vedlikehold i sammenheng. Så der er det mange fellestrekk knyttet opp imot, eller sammenlignet med det som vi finner i en OPS-modell. Men samtidig så er det sånn at i en OPS-modell så involverer du en privat aktør i dette her, i denne kontrakten. Og den private aktøren, han vil da ta på seg risiko. Det vi ser i veldig mange sammenhenger er jo at det faktisk er et gode for staten. Vedkommende selskap vil jo ta på seg risiko både for utbyggingen og for drift og vedlikehold, for eksempel i en 25-årsperiode. Den risikooverføringen gjør at vedkommende entreprenør, aktør, vil ha store insentiv i både å realisere prosjekter raskere og sørge for at den gjør smartere løsninger. Så jeg tror det viktigste forskjellen mellom disse to modellene her, det vil nok være den risikooverføringen vi ser ved at private tar på seg risiko for staten. Da er det Janne Kjellman Nordås. President, jeg vil tilbake til etablering av veiselskapet. Vi ser jo nå at land og strand rundt så kjemper man for å få lokaliseringer. Og man har store vyer for hvor mange ansatte det skal være i selskapet, hundrevis av ansatte. Og det må jo komme til å koste, det må jo komme til å bli krevende å ha to parallelle miljøer. Og jeg ønsker å spørre direkte til representanten Orten, hvor mange ansatte skal dette selskapet ha? Er det rett som man ser at man spekulerer i 200, 300 og mer ansatte, eller er det ikke rett? Orten? Ja, president, hadde jeg visst svaret på det, så hadde jeg jo søkt på stillingen og kanskje prøvd å skaffe meg en annen jobb, men det skal ikke gjøre. Jeg tror det som er viktig å ta med seg her, at når vi lager et veiselskap, så er det fordi at vi ønsker å bygge mer effektivt.
og vi legger til rette for å bygge mer effektivt. Vi skaper større forutsigbarhet, både økonomisk, men også i forhold til at vi tenker lengre, mer sammenhengende strekninger, og skaper større forutsigbarhet innenfor en større utbyggingsportefølje. Det gjør, tror jeg, og jeg ganske overbevist om, at vi vil kunne bygge prosjekter mer effektivt. Mer effektivt både planlegging og bygging og drift over likehold vil bety at vi trenger færre folk, ikke flere folk. Så er det sånn at dette her selskapet skal ikke bare komme som et tillegg til Statens vegvesen. Det skal være et supplement til Statens vegvesen. Og det vil gjøre at antall ansatte vil jo måtte følge prosjekter. Det er det aller viktigste. Så vi ansetter jo ikke, vil jo ikke kunne ansette flere folk i disse her selskapene enn det prosjektet faktisk skal gjennomføre.